Før vi begynner å granske oss selv og finne ut hvordan vår næring skal bidra til å løse disse problemene, så har vi i neste bolk invitert inn andre næringer der ute. Vi har fått med oss Hexagon fra prosessindustrien og ABB fra maritim industri. Og vi skal se litt på hvordan de løser utfordringer med smartere informasjonsdeling, bruk av digitale tvillinger, ny teknologi og så videre i sine næringer. Kanskje vi kan lære litt, kanskje vi kan bli inspirert, og kanskje vi kan se hvordan de har løst sine utfordringer. Så første foredrag, det Adrian Park fra Hexagon. Du nå har jeg skrevet det ned her, Vice President for Information Management i Hexagon. Og i denne presentasjonen vil vi se hvordan de bruker ny teknologi, moderne prosesser for å sikre god bruk av digital tvilling og standardisering. Yes. Takk, Anne. Og takk for anledningen å komme hit i dag og snakke med dere og dele noe av den erfaring vi har fra prosessindustrien. Jeg tror vi kommer til å se at vi har ganske mange felles utfordringer. Jeg kan ikke begynne å beklage hva jeg er ferdig å gjøre med deres språk i løpet av de neste 20 minutter. Forhåpentligvis det ingen SWAT-team fra det norske språkrådet i nærheten. Men jeg skal gjøre det beste jeg kan. Så la oss begynne å snakke om prosessindustrien. Hva prosessindustrien? Så her i Norge vi automatisk tenker på oljenæringen, og det selvsagt en av de største. Men også den kemiske næringen er meget stor. Kraftverk, kjernekraftverk på bildet her. Også gruveindustri og stålverk er meget stor. Og vi må ikke glemme det farmasøytisk og næringsmiddelindustri, som for oss i Hexagon, det er et større og større marked der ute. Litt annerledes krav til renslighet, kanskje, enn en del av de andre næringer. Men problemstillingen som de står over er ganske lik. Og faktisk, mens mange av disse industrier de er ganske diverse, og de har ganske mange felles utfordringer. For eksempel dette med lovverk og reguleringer. De er ganske tett regulert, disse industrier. Helt riktig på grunn av at disse prosesser er ofte ganske farlige, og de må ivareta sikkerhet på de folk som jobber der, og de som egentlig bor i nærheten. Så det er ganske mange regelverk, og hvis man ikke er i samsvar med de regler, i verste fall man kan være stengt, og slike ting kan skje. Også disse anlegg, de hele tid beveger seg, de endrer seg hele tid, og hvis man ikke har tilgang til all den informasjonen man trenger, kan det være meget kostbart, og det er egentlig et problem i industrien. På samme måte at effektiviteten av de folk som jobber på disse anlegg er ofte ikke særlig imponerende. Det er en del undersøkelser som blir gjort som viser at folk kanskje får 30% effektiviteten utover en arbeidsdag. På grunn av folk bruker såpass mye tid å lete etter informasjon, verifisere informasjon og vente for ting. Og ofte på grunn av ting går galt. De kjøper feil utstyr, feil reservedeler, erstatningsdeler og så videre. Vi også har en utfordring at i løpet av neste, jeg tror det er 7-8 år, 50% av folk som jobber på disse prosessanlegg kommer til å pensjonere seg. Og når de forsvinner, ganske mye kunnskap om de forskjellige anlegg også forsvinner. Og det kommer inn nye folk, den nye millennial-generasjon, og de forventer at all informasjon skal finnes på en slik mobiltelefon. Den slags løsninger. Og det er også en utfordring at det ikke er særlig cool å jobbe i prosessbransjen. Alle folk som kommer ut av universitetet disse dager, de ønsker å jobbe ikke i oljebransjen eller kemiske bransjen. De ønsker å jobbe for Google eller Microsoft og slike selskaper, eller McKinsey og disse folk. Så det er en utfordring. Hvordan i alle verden skal vi få folk å jobbe i bransjen? Dette med bærekraft, som vi har hørt om mye i det siste innlegg, også har kommet til prosessindustrien nå. Ikke bare i forbindelse med ting som CO2-avgift og den slags ting, men også når EU kommer med en ny lovverk som sier at innen 2030, 30% av alle plast skal gjenvinnes.
Dette gedigen påvirkning på det kemiske industri som må finne på en måte å kunne gjøre dette. Men det vil også påvirke olje- og gassbransjen også, som leverer råstoff til plastindustrien. Så det har stor påvirkning. Og dette med HMS selvfølgelig er meget viktig for oss i prosessindustrien, igjen på grunn av at det er ganske farlig å jobbe der, og vi må ivareta folks helse og sikkerhet. Men også det med miljø, og det er ikke bare noe som vi opplever her i Vesten. Vi har sett bare i fjor at Hydro hadde store problemer i Brasil i forbindelse med nedstengning av Alunorte-anlegget, og også til og med i Kina. Flere kemiske anlegg var stengt i fjor på grunn av miljøproblemer. Så det er et problem som går verden rundt. Og folk ser på digitalisering som en stor løsning her. Det er skyhøye forventninger til hva egentlig vi skal få ut av digitalisering. Som vi ser her, bare på oljebransjen, 1600 milliarder dollar folk egentlig har estimert de kan spare. Og du kan tenke deg, toppledelsen i olje, dette bare i oljebransjen, og toppledelsen i oljeselskapet har store forventninger til hva egentlig kan få ut av dette. Og de som eier disse bedrifter også. Og dette kommer fra World Economic Forum. Det er de folk som møter i Davos i januar hvert år. Faktisk, hvis du leser disse rapporter, de har laget en hel serie av rapporter for forskjellige industri. Det er ganske bare gjennomtenkt. Dette tar hele verdikjeden, ikke bare olje- og gasselskapet, men også de som leverer, og kundene også, og samfunn for øvrig. Så det er ganske stor verdi der. Og hvis vi ser på prosessindustrier, dette er en diagram som kommer fra McKinsey, og det viser den digitale modenhet av forskjellige bransjer. Prosessindustri er kanskje midt på treet, så vi har ganske store muligheter for forbedring. Et område hvor vi er dårlig i prosessindustri, er dette med når vi bygger selve anlegg, dette med construction. Vi pleier å være ikke svak på dette området. Og jeg regner med dere kanskje opplever litt det samme med deres industri også. Så det er store muligheter for forbedring når det gjelder digitalisering av bransjen. Men jeg opplever at jeg ikke har sagt noe særlig om Hexagon, så jeg bør kanskje introdusere hva vi holder på med. Hexagon faktisk er et svensk selskap, selv om hovedkontor er i London. Vi er ca. 20 000 ansatt. Vi er et teknologiselskap. Vi jobber i forskjellige bransjer. Hovedsakelig med fabrikkering, engineering og kartografisk informasjon. Vi har forskjellige divisjoner. Jeg kommer fra den med den blå ramme. Det heter PPM for Process Industry. Men dere er kanskje bedre kjent med den Geosystems divisjon. Leica er et dataselskap av Hexagon. Og de lager de utstyr som brukes for måling ute på byggefelt, som dere kanskje har sett. Og også dette med laserskanning. Vi også har divisjoner som jobber med landbruk og gruveindustri. Vi lager autonomisk traktor og autonomisk selvkjørende truck som går rundt til gruver og den slags ting. Vi også jobber med fabrikkering, og vi har laget roboter for måling av komponenter. Så for eksempel hvis du har en smartphone, de komponenter som inngår i en smartphone sikkert er blitt målt av Hexagon-utstyr. Og hvis du går på fly og har en bil, så er de komponenter i disse biler og de fleste fly, de også er målt av Hexagon-utstyr. Og de fleste, i mange land i hvert fall, hvis du ringer for politi og en brandbil, de dirigeres av systemet fra Hexagon også. Og du kan godt tenke deg hva egentlig har alle disse divisjoner til felles. Og det er dette med at vi ser på virkeligheten, og vi ser på den digitale verden, og vi prøver å smelte de sammen. Det er egentlig et felles tema som går tvers alle disse divisjoner. Og det passer ganske bra for hva jeg skal snakke om nå, fordi jeg egentlig skal snakke om den digitale tvilling. Fordi den digitale tvilling egentlig er den hjørnestein for digital transformering. Uten en digital tvilling er det meget vanskelig
å ha en digital transformasjon. Men alle har sin egen tolkning av hva en digital tvilling så jeg skal gi min tolkning av dette ennå. En digital tvilling må inkludere alle informasjon om de komponenter som inngår i et anlegg, inkludert tilhørende dokumentasjon. Men det bare en del. Vi også trenger informasjon fra transaktionelle systemer, som vedlikeholdssystemer, inspection-systemer og så videre. Også vi trenger informasjon som sensorer og kontrollsystemer og den slags ting. Og til sammen, det en digital tvilling. Så hvordan ser ut en digital tvilling i et prosessanlegg? Så for å hjelpe meg her, jeg har en kunde. Og jeg bør kanskje forklare at den kunde ønsker å være anonym, så det en hvit sladde på skjerm som egentlig skjuler logoen av selskapet. Og nei, det ingen pris å gjette hvor vedkommende kommer fra. Så la meg sette han i gang, og jeg skal bare nevne en ting. Hva du ser her, en såkalt zero footprint løsning. Med andre ord, det eneste programvare som brukes lokalt her, en webleser. Dette en skibasert løsning. Så la oss sette han i gang. Så han skal først, han har funnet frem til et utstyr på et anlegg. Det en slags beholdere. Og han skal be om å se på informasjon om denne beholderen. Og du ser at beholderen i midten, og du ser relasjoner til andre informasjon rundt det, systemer, områder, disiplin, dokumenter og så videre. Så han kan navigere meget lett via dette såkalt infomap, et slags kart som viser informasjon. Og han har valgt å se på en 3D-modell som viser hvor den beholderen finnes på anlegget. Og dette et ganske stort anlegg. Det litt over 6 millioner komponenter som tagget på dette anlegg. Og det er ca. 500 000 dokumenter. Så det et relativt stort anlegg vi snakker om her. Og som vi ser, vi har strammet ned 3D-modellen, og han kan bevege seg gjennom dette ganske enkelt. Han kan også velge andre komponenter innenfor modellen og hente informasjon fra resten av data i den digitale tvillingen her. Så han har valgt en ventil på toppen av vennbeholderen, og han ønsker å se på et rød-diagram som viser hvor den ventilen befinner seg. Så den i den tilfellet her, det en intelligent tegning. Så han har zoomet automatisk på den ventilen, men han kan nå bevege seg rundt dette. Han har fått bommet av en rengjøringsassistent. Men han kan også navigere videre, så han har valgt en annen ventil. Og skal navigere og se på den på en prosess-skematisk diagram i den tilfellet her. Det er såkalt PIN-ID. Så igjen, dette en intelligent tegning, så han kan velge andre komponenter og hente informasjon videre. I denne tilfellet her, han har pekt på en pampe på anlegget, og har valgt å gå tilbake og se på dette i 3D-modellen. Så jeg tror de får ideen i overfor. Det ganske enkelt. Det en meget enkelt digital tvilling. Men her et skjermbilde for en annen digital tvilling. Dette fra Kina. Det en kulfyrt kraftverk. Så man ikke nødvendigvis tenker at slike anlegg skal være så særlig sofistikert. Men det egentlig et system som kanskje 4-5 år gammel nå. Og der ser du et 3D-modell, og du også ser egentlig sanntidsinformasjon for den sykloniske filter som i rød der. Og du ser her sanntidsinformasjon, og du også ser i den til høyre i bunn en liten CCTV-bilde også. Så det bare en eksempel av industrier som man ikke nødvendigvis tenker seg i høytek, har faktisk ganske mye. De fleste anlegg som ute i verden i dag har ikke noe 3D-modell. Så vi bruker teknologi som, igjen, dere er kanskje kjent med den slags laserskanning-utstyr for deres bransje også. Så vi bruker den. Vi også kan knytte det opp mot informasjon akkurat som en 3D-modell. Når vi må lage inn på den punktski, vi må lage såkalt geotagger som identifiserer utstyr. Og det er kanskje det største utfordringen. Å ta en laserskann veldig billig, og for disse geotagger inn på den punktski, det koster ganske mye tid og krefter. Så vi holder på med å bruke kunstig intelligens og maskinell læring
og prøve å gjøre dette ikke helt automatisk, men delvis automatisk i hvert fall. Fordi hvis vi har en intelligent skematisk tegning, og vi kjenner til topologi av anlegget, og vi har den punktski, vi bør kunne med litt kunstig intelligens kanskje identifisere utstyr som finnes der. Så det en prosess som er i gang, det en forskningsprosjekt som er i gang. Vi kanskje trenger 1 til 2 år før vi vet om dette blir mulig, men det en investering vi gjør. Men det digital tvilling bare en del av den teknologi som vi trenger for digital transformering i prosessindustrien. Vi også trenger dette med mobilitet, analytiske verktøy, vi trenger kunstig intelligens og maskinell læring, som vi nettopp snakket om. Vi trenger såkalt edge computing, at vi har sensorer som prosesserer informasjon tett ut i feltet, før vi sender resultater tilbake, og så videre. Og dette med mobilitet ganske viktig. Det mye snakk om den såkalt connected worker i prosessindustrien for tiden. Og hva det for noe? Well, den består av enkelte løsninger som folk som går rundt anlegg med tabletter og slike ting. Det ganske vanlig disse dager. Folk forsøker å bruke deres hjelm med innbygget skjerm og slike ting. Ærlig talt, ikke vært særlig vellykket så langt, ikke særlig utbredt. Arbeidsmiljø ute på prosessanlegget er ikke særlig positivt for å bruke dette akkurat i dag, men om 2-3 år, det sikkert kommer. Dette har utstyr for å måle hvor folk er på anlegg. Det kommer, men vi må være litt forsiktige med hvordan vi bruker det i forbindelse med privacy-regler og slike ting. Og dette med bruk av augmented og virtual reality, det kommer til en viss grad. Stort sett i dag i opplæringsøyemed, men på sikt også vil det kunne brukes i andre sammenheng. Og dette med drone, det er virkelig tatt av. Beklager, dårlig ordspill, men det har kommet meget sterkt i bransjen. Til og med jeg var ute i et by som heter Cherepovets i Russland for et par uker siden. Det er Russlands største stålverk som var bygget tilbake i 1930-tallet. Du kan tenke deg hva slags miljø det er. Men de var meget stolt og viste sine droner som de brukte for inspisering av en del områder på anlegget hvor man helst vil ikke gå. Så vi også har laget mobilløsninger, så vi har måter å koble oss opp mot flere systemer her. Og når man har laget disse koblinger, det er meget enkelt å konfigurere opp enkelte apps som kan ta informasjon fra flere systemer og lage såkalt composite app på en mobiltelefon som kan brukes. Og vi bruker dette for ting som samhandel, vi bruker det for inspisering, vi bruker det for prosessering av arbeidsordre ut i felt og den slags ting. Dette med samhandel kommer mer og mer, spesielt i prosjekter. Igjen, effektiviteten av prosjekter i prosessindustrien er ikke særlig positiv. Vi pleier å levere prosjekter meget sent, og en overskridelse av 30, 40, 50 og enda høyere prosent er ikke uvanlig. Så for å hjelpe i dette området, folk har begynt å ta i bruk samhandelsløsninger basert på ski, hvor folk fra forskjellige organisasjoner kan dele informasjon på en sikker måte, og folk kan granske informasjon som leveres, de kan sende tilbake kommentarer og slike ting. Vi også har dette med tekniske spørsmål. Tusenvis av tekniske spørsmål genereres i enkelte tilfeller. Det kan være hundrevis i løpet av en dag når man kommer i byggefasen på de prosessindustriprojekter. Og de må håndteres. Så vi bruker slike teknologi for å hjelpe oss. Og dette kan ha ganske stor effekt. Dette her er en sette tall for en kunde av våre som viser at de sparer ca. 5% av prosjektkostnader i forbindelse med bruk av slike teknologi. Og den digitale tvilling kan også ses som en slags digital tråd som går gjennom hele prosjektslivssyklus. Og vi jobber med standardisering her, fordi overleveringskostnader i løpet av et prosjekts livssyklus kan være 2-4% av et prosjektkostnader.
Så vi har en standard, godt fått en merkelig navn, men det blitt støttet av mange i bransjen. Det mange flere selskaper enn det som vi har begynt å ta i bruk. Og dette skal egentlig inkluderes i en ISO-standard når det ferdig. Jeg skal bare nevne at den digitale tvilling egentlig erstatter mange informasjonskilder som typisk finnes ut på prosessanlegget i dag. Så det er en viktig komponent som integreres med andre systemer som folk har. Og dette her bare viser en eksempel av hvordan vi kan knytte en digital tvilling opp mot et kontrollsystem på et anlegg. Så der ser du egentlig det på en iPad her. Men du ser egentlig hvordan vi kan knytte den opp mot, i dette tilfellet her, et laserpunktski. Og vi kan knytte opp mot informasjon. Og vi kan gjøre det akkurat det samme med en 3D-modell. Vi kan også bruke disse 3D-modeller og laserpunktski i forbindelse med opplæring. Litt forrasket. Kanskje bare få den i gang. Bare vise at vi kan egentlig inkludere det i et slags opplæringsprogram som kan brukes til å simulere arbeidsoppgaver, men også til å lære folk opp. Så vi har kunder som bruker dette teknologi for å lære folk opp, for eksempel i et relativt trygg miljø på et hovedkontor, i stedet for opp i den chilenske Andes-fjellene, hvor det kanskje ikke er så behagelig å bruke tid. Vi har andre kunder som i Sør-Afrika som bruker dette til å lære folk opp i stedet for å gjøre det ut i felt på et kraftstasjon som er ganske igjen ikke et godt arbeidsmiljø. Så, bare en liten sammendrag. En ting vi opplever med den fokus på digitalisering er at vi har en mye tettere tilknytning til våre kunder enn før. Fordi det er klart, digital transformering krever at vi har en tett samarbeid med våre kunder. Mye mer tettere enn før. Den digitale tvilling er egentlig en hjørnestein når det gjelder digitalisering. Og dette med samhandel og standarder er av økt viktighet i bransjen for øvrig. Tidligere vi laget systemer for ingeniører. Så vi var ingeniører selv, og vi laget systemer for ingeniører. Det er litt annerledes disse dager, for vi lager systemer for folk som er ute i felt, som er teknikere, og for ledelsen. Og det betyr at løsningen må være mye enklere enn før, faktisk. Så vi må lage enkle løsninger som trenger ingen opplæring, og de må også ha informasjon lett tilgjengelig og forståelig via visualisering. Så det var egentlig alt jeg hadde egentlig tid å si i dag, så takk for meg, og takk for oppmerksomhet. Tusen takk. Veldig bra. Vi er jo veldig opptatt av åpne standarder og bruk av åpne standarder her i buildingSMART. Ja. Du nevnte jo litt om det, hvordan dere bruker det. Hvor utbredt er det i deres næring? Det er et krav som kommer mer og mer for våre kunder. Så vi ikke lenger kan ha egne systemer som egentlig står for seg selv. De må ikke kommunisere med andre. Så dette med har åpen API-er som folk kan egentlig kommunisere med, det er et krav. Så vi bruker OData 4 API-er for dere som egentlig er kjent med det, som egentlig er meget enkelt å bruke og meget rask å bruke. Og dette med standarder som CFOS, som jeg nevnte her, for å utveksle informasjon, det er meget viktig. Bra. Har vi tid til noen spørsmål, eller er vi på tiden? Er det noen som har noen spørsmål? Noen som har noen spørsmål? Nei, men tusen takk. Okay, tusen takk for at du kom. Du skal også få et påskeegg. Tusen takk. Vær så god. Ja, takk for det. Takk for det. Okay.